Da er skolevalgresultatene kommet for 2023, og det er fantastisk gøy å se hvor godt det har gått her for alliansen. Vi ser jo her at de store partiene, det er jo de som er med farge her, de drar jo de fleste stemmene, men det er på en måte blant andre partiene, så er det en kamp i kampen, og hvis vi ser her, så er det jo åpenbart sånn at alliansen Alternativ for Norge har fått 1,1% med 1429 stemmer, mens for eksempel Norgesdemokraterne på landsbasis har fått 0,5% med 593 stemmer, og konservativt også 0,5% med 614 stemmer. Så alliansen har jo da gjort det bedre enn både Norgesdemokraterne og konservativt lagt sammen. Så dette er vi veldig, veldig fornøyd med, og dette lover veldig bra også mange av de elevene som stemmer i skolevalget, har jo nå også mulighet til å stemme i det faktiske valget, og her er det så høye tall at 1429 stemmer, det er meget bra. Så er det masse spennende resultater hvert fylke, hver skole som vi skal se på videre, men jeg ville bare si fra med en gang at alliansen har gjort et knallgodt skolevalg igjen. Vi satser på ungdommen, vi satser på skole og nå de unge. Vi mener det er viktig, og det at vi har appell hos ungdommen er faktisk vår store stolthet. Så dette lover godt.